hvordan vi kan tenne isbålet. Ha med litt skikkelig tenkemusikk. Puslespill av biter, slik er verden vår. Puslespiter sammen, ser du og forstår. Du kan spørre hva venner vet, lese bøker, men likevel er liv og kjærlighet det du helst vil finne ut av selv. La meg bare tenke på det. Og i ro vil jeg forstå det. For jeg vet at ingen andre når det stedet mine tanker går. Så la meg føle det. Hvordan vi skal få tent isbålet? Ja, men det går! Nei, først!